Barna mine elsker når den knaser litt ekstra godt i wokken. Derfor bruker jeg høy varme fra beansen. For ekstra smak har jeg litt hvitløk, litt chili og ingefær i pannen. De fleste barn digger kyllingkjøttdeig, så vi bruker det mye hjemme hos oss. Min favorittsaus er hoisinsaus, men du kan også bruke soya eller oystersaus. Enklere blir det ikke.